så heldige å ha med Dag Kristensen, som har vært styreleder i over 24 år. Tok over etter Simon. Og Eva Ringbakken, som har laget alle disse, kom igjen da, du må stå her sammen med Dag. Alle disse flotte mor- og barnskulpturene har også vært organisatoren for dialektene som står der ute. Eva, nå skal ikke jeg si det. Jeg skulle bare introdusere disse to flotte menneskene, så... Ja, kjære prisvinnere, kjære støttespillere og venner av Barna Jorden. Dagens prisutdeling er den 30. rekken her ute på Nordkapp, og det runde tallet gir oss en kjærkommen anledning til å hedre han som startet det hele. Journalisten, forfatteren, jazzmusikeren og barnevennen Simon Flem Devold. Han ble født i 1929. Bodde i Ålesund og senere i Oslo, og gikk bort 20. mai 2015, 86 år gammel. På dåpsattesten sto det Helge Flem Devold. Navneskiftet fra Helge til Simon skjedde i forbindelse med hans tilknytning i voksen alder til Subud, en verdensomspennende sammenslutning med indonesiske røtter, der det, som det heter, ønsket for det enkelte medlem er å finne frem til det menneske man vil være her på jord. Og Simon fant frem til seg selv og levde deretter. Hans medmenneskelige engasjement skulle først og sist dreie seg om barn, om alle barn, og ikke minst kampen for det som skal være barns naturgitte rett til trygghet, skole, god helse og et godt liv. Da Simon i 1987 fikk et oppdrag her ute av de som den gang drev Nordkapphallen, slo det ham at Nordkapp, denne ruvende klippen langt mot nord i skjæringspunktet mellom øst og vest, var det perfekte utgangspunktet for et prosjekt av symbolsk betydning langt utover Norges grenser. Simon bestemte seg for å bringe barn fra mange kanter av verden sammen på Nordkapp. Her skulle de i fellesskap forme fantasifulle relieffer i leire, og på den måten vise barns iboende evne til å like og kommunisere med hverandre på tvers av alle ytre forskjeller og barrierer, etniske, religiøse, språklige og politiske. Takket være kontaktnettet i Subud samlet Simon i juni 1988 syv jenter og gutter i 10 års alder her ute på platået. De kom fra Tanzania, Brasil, Japan, Thailand, Italia, det daværende Sovjetunionen og USA. Fra første stund ble de kalt Barna Jorden. Navnet ble for øvrig skapt av Simons nære medarbeider i prosjektet, skulptøren Eva Rybakken, som er sammen med oss her i dag. Barnas samarbeid om kunstverkene, med inspirert bistand fra nettopp Eva, pågikk med stor entusiasme gjennom en hel uke. Prosessen ble fulgt av NRK TV, som sendte daglige rapporter over riksnettet. Sommeren 1989 var de mannshøye relieffene blitt støpt i bronse og reist på klippen utenfor Nordkapphallen, supplert med den vakre statuen Mor og barn, igjen skapt av Eva. Samtidig ble den første Barn av Jordens pris utdelt. Prisen var Simons idé, hans sterke ønske om at det hvert år skulle strekkes ut en hjelpende hånd fra det høyeste nord til trengende barn rundt om på kloden. Etter to prisutdelinger
overlot Simon I 1990 stafettpinnen til andre, som siden har ført arbeidet videre og styrket det som I dag stiftelsen Barn av Jorden. Selv fortsatte Simon sin innsats for barn på andre fronter. Mest kjent trolig hans ukentlige spalte gjennom mange år I Aftenposten, den ble kalt På Skross. Og I 2012 ga det ham Fritt Ords honnørpris for hans, citat, banebrytende engasjement som formidler av barns stemmer, livserfaring og rettigheter, ofte med utgangspunkt I tabubelagte temaer. Fritt Ords begrunnelse sier det meste om Simons innsikt, holdning og styrke. Psykolog Magne Raundalen beskrev ham treffende som empatiens far. I 2010 ble Barn av Jordens pris økt fra 100 000 til 150 000 kroner. Siden starten har nærmere 3,5 millioner kroner her fra Nordkapp bidratt til bedre livsvilkår for hundrevis av barn I Afrika, Europa, Asia, Mellom-Amerika, Sør-Amerika, Midtøsten og Norge. Og slik vil det fortsette I Simons ånd. I 2008 mottok Simon Flem Devold Barn av Jordens hederspris for sin banebrytende innsats. I dag hedrer vi hans minne I dyp respekt og takknemlighet ved å avduke Eva Rybakkens relief av ham I bronse her på Barn av Jordens veggen I Nordkapphallen.